Nå skal jeg ikke begynne å... Nei, ja. Jeg knipper dem ned sånn, da. Vi får en live kommentering til å vise. Ja, det er jo... Altså, nå er vi i Sortland. Nå er vi, altså, VG-lista. Kommer du Sortland 30. juli? Det er bare og... sånn, ta med VG-lista. Det er DND! Verdens kuleste bank. Og nå er vi på vei sammen med verdens hyggeligste brandfolk, ja. Som skal vise oss hele Sortland. Akkurat det vi går opp nå, så slutter det å snø, og sola kommer! Det blir jo ikke bedre enn det! For en opptur, for en opptur! For en opptur! Ja, det er bokstavlig talt en opptur, dette her! Ja, ja, ja. Jeg kjenner nå at Sortland, det vi har sett nå de siste to ukene, det er helt riktig. Det engasjementet vi blir møtt med nå, Fredrik, det er helt sykt. Alt fra brandmenn til banksjefer til dressmannansatte stiller opp. Ja, alle. Og det er sånn du skal søren meg være utrolig takknemlig og ydmyk over at folk er så på'n. Det er jo helt, det er jo litt sånn, nesten litt uvirkelig. Ja. Men se på det her da. Dette er jo blitt kalt Blåbyen. Ja. Du får jo en mening nå. Fy fader. Dette er jo helt rått. Se her da. Nå holder jeg meg fast litt, jeg nå. Ja. Nå tenker jeg liksom at altså, det er 32 meter rett ned. Ja, jeg tenker ikke på det engang, jeg. Altså, jeg valgte å hoppe fra fly 12 og 12.000 fot. Dette her er mer skummelt, synes jeg. Dette her er farligere også. Skal fatte på deg, vi. Ja, nå. Faktisk farligere. Ja. Camillas pappa er jo brandmann, vet du. Det er det som er, så Camilla er jo vant til. Den er voksen, og hun ble faktisk til i en sånn der heis. Hvor han var til Camilla, de hadde seg på tidlig sånn, tidlig 70-tall. Nå var det min kjørtskjørtskjørt på Briskeby brandstasjon. Se byen vår, se byen. Dette er helt fantastisk, da. Dette er helt utrolig. Og så her, vet du, de satte banner. VG-lista til Sortland. Selvfølgelig. Har du filmet det her, eller? Nå sier vi takk for oss, så skal vi holde oss fast her. Ta over og ut.